Du var flink, du har ikke svømt, det er kjempe... Nei, det er ikke noe å si det! Jeg er imponert, altså. Så fann noe igjen! Jeg er imponert, Lipping. I stedet for at du blir vendt ned i elva, så traverserer du over til denne bakhelgen. Ja, sånn, ja. Ja. Og det ligger i dette, ligger i dette mellomkanten her. Ja, det der har jeg sett på, men jeg skjønner ikke hva du gjør fortsatt. Du... Ja, for det første, du må ha med deg kroppen. Du skal ha med deg kroppen og pannene. Ja. Du skal ha pannene deg i buksen. Ja. Det blir som et ror, da. Eller som en styre... Jeg skal helt inn til båten, langt bak. Der et tak, og så der. Nei, helt inn til båten. Der. Enda lenger. Der. Der, ja. Helt inn til. Important. Very carefully. The correct line.